Da tror jeg vi skal begynne, ja. Også for de som kom på etter hvert. Velkommen til webinar. Mitt navn er Eivind Bakke. Jeg leder VIM-teamet hos Comax og jobber også tett med Exagrid. Vi har med oss et ekspertpanel i dag, må være lov til å si, med Gisle Hagen fra VIM og Tommy og Thomas fra Exagrid. Litt praktisk om hvordan vi gjør det i dag. Hvis vi tar neste slide. Det er at vi har alle avslått. Men det er lov til å stille spørsmål i chat. Det tar vi da fortløpende ettersom de kommer. Webinaret det spiller vi inn, så hvis dere har lyst til å se det i etterkant eller dele det med kolleger eller kunder eller hvem det måtte være, så gjør dere det. Vi deler også eventuelle slides og sånt i en mail etterpå. Så dere får tilgang på det materialet som er. Hvis du tar neste slide. Hensikten med denne gjennomgangen er jo fordi det har vært veldig mye styr rundt sikkerhet om dagen. Alle har sikkert hørt om Østre Toten som var uheldig og hadde et hackingangrep hvor de mistet egentlig alt av data. Hvis du tar og trykker et par ganger til, så får vi opp noen flere eksempler. Fordi det er ikke bare Østre Toten, det er også service providere som har vært uheldige. Så T2 Evry har vært uheldig, og vi har hatt hacking med SolarWinds og tilsvarende. Så det vi ser er at det er veldig mye angrep om dagen. Det er mye phishing og mange som ønsker å få tak i brukernavn og passord og tilsvarende. Og det vi også ser er at man gjerne da går etter backupen for å fjerne eller kryptere backupen, så man ikke kan hente ting tilbake. Og det er hovedgrunnen til at vi har den gjennomgangen her i dag. Fordi vi må ha verktøy og Exagrid har verktøy, og sammen fungerer de verktøyene veldig, veldig bra. Og med det så tror jeg jeg skal gi ordet over til Gisle, ja, som kan ja, komme med den siste slide også. Som kan begynne med VIM-biten. Hvis det er spørsmål, som sagt, så ta det underveis. Så skal vi svare på det vi kan, og det vi ikke kan svare på eventuelt, det tar vi etterpå. Yes, takk for det, Eivind. Så litt om hvordan vi kan unngå datatyveri. Kjapt om VIM først. Dette har dere jo sikkert de fleste sett den sliden her allerede. Men vi hadde vekst i 2020, som greit å få med seg. Og at det går bra med VIM fortsatt da. Øker antall kunder fortsatt både i Norge og i verden. Så noen vanlige spørsmål vi ser nå rundt ransomware, mye på grunn av det Eivind var inne på også, kommet opp fordi mye har skjedd det siste. Og hva vi kan gjøre for å være forberedt, ofte et spørsmål vi får nå. Backupene våre sikre? Hvordan unngår vi at vi sprer det videre hvis vi får det? Hvordan kan vi stole på backupene våre? Og hva kan vi gjøre for at vi gjenåpner smitte i eldre backuper? Mye av de spørsmålene vi får om dagen. Som gjør at vi har laget dette webinaret her, som gjør at dere kan få noe svar på det da. Så vi kan begynne med litt generelle råd for å være bedre forberedt. Det beste rådet som jeg tror alle webinarer av denne formen her har, utdanne brukerne sine. Rutine for sikker e-post. Jeg snakket med en sikkerhetsekspert i Sopra Steria sist uke, og den eneste måten de kommer seg inn på stort sett nå, fortsatt gjennom linker i e-poster og lignende. Det mye gode sikkerhetssystemer, men hvis man ikke utdanner brukerne sine, og man kommer inn på gjennom e-post, så får man fort løsepengevirus. Det var jo også Exchange-soverheten nylig nå, så tok ned Stortinget. Se over backup-løsningen også et veldig godt punkt. Vi har jo bare partnere på her i dag, hvis jeg husker riktig på dette webinaret. Og det gode muligheter for å gå ut til kunder og være en rådgivende part for de, fordi veldig mange kunder har satt opp sin egen VIM-løsning selv. Ikke tenkt over installasjonen, trykket next, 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 next. Og da kan det være mye sårbarheter i løsningen.
En annen ting som er veldig greit å tenke på, er å oppdatere virusbeskyttelsen. Holde det, alle de sikkerhetssystemene man har investert i, oppdatert konstant. Men det gjelder også patcher og vedlikehold av eksisterende miljøer. Installere patchen før den blir gammel. Og prinsippet om lavest mulig rettigheter i systemet ser vi også ikke blir fulgt. Ofte det var noen angrep som skjedde rundt juletider, der hvor samme administratorkonto hadde blitt brukt overalt, som gjør at hvis en angriper får tilgang til det, så kan de hoppe rundt i hele miljøet, inkludert backup-løsningen, og begynne å slette og gjøre hva de vil. En annen ting vi også ser nå, som har dukket opp i mye i det siste, er det at det mangler ofte en plan for katastrofer i løsningen. Så hvis noe skjer, hva skal man gjøre, hvem skal man ringe? Burde man kanskje opprette support-sak med Veeam, med Exagrid, med en gang? Ha disse rutinene på plass, sånn at man, hvis noe skjer, så bruker man ikke veldig lang tid på å komme opp igjen. Eller begynne å få oversikt og begynne å jobbe med problemet. Hvis man blir smittet, så må man også tenke litt på deteksjon. Hva er det som har blitt smittet? Har alt blitt smittet, eller er det bare en liten bit? Vi har også sett noen angrep der hvor de kom tilbake, fordi kun enkelte biter hadde blitt smittet, og man kunne enkelt reversere det som hadde skjedd der. Så finne ut hva som har skjedd er veldig viktig. Og i tillegg også gjøre en analyse av hva de har gjort, fordi hvis de har gjort det én gang, kan de gjøre det igjen. Å få oversikten over det er veldig viktig. Ved utbrudd så er det viktig å isolere utbruddet, så man får oversikt over det, kan kontrollere det. Litt sånn som vi gjør med korona nå, med hjemmeisolasjon, så begynner vi å bli gode på isolasjoner, i hvert fall i Norge. Jeg vet ikke med dere i Sverige, Tommy. Nei. Jeg er fortsatt på mute. Nå er du på mute igjen. Vi tar det som et nei ved at de ikke er så flinke til å isolere seg. Så. Ja, det bare gikk automatisk på mute hele mikrofonen. Så. Yes. Igjen, gjøre en analyse så man får oversikt over hva som har skjedd. Og begynne gjenoppretning av det du trenger. Har du en god backup-løsning på plass med riktig beskyttelse av den, så kan man begynne gjenoppretning med en gang man har oversikt over hva som har skjedd. Og viktig også å prøve å forhindre nye utbrudd igjen. Analysebiten kommer inn igjen. Vet man hvordan de kommer inn, så kan man også stoppe den angrepsflaten der. Så hvordan kan dere som jobber med Veeam forberede dere? Viktig, se over implementasjonen av backup and replication. Er den installert etter best practice? Vi har jo en egen best practice-side med en security og hardening page på den. Der vi anbefaler dere å gå inn og ta en kikk over det som står der. Bruker dere resistente backup-kopier, enten det er med immutability, som vi kommer litt mer inn på, eller om det er Cloud Connect med Insider Protection, Type, Cloud, den type ting. Er det en sånn kopi på plass, eller er det kun én kopi i løsningen? Vi ser mange av de som ikke får gjenopprettet nå, er jo de som ikke følger den 3-2-1. En regel vår nå, som er rett og slett at ikke de har tre kopier av data nå, og en er ikke off-site. Som gjør at hvis hele primærdatasenteret går ned, så mister de alt. En annen ting vi ser som er en stor mangel, er at folk ikke tester backupene. De har satt opp én gang, og aldri egentlig testa det igjen. Kanskje de tester det én gang når de skal hente tilbake en fil, men i større skala så har de ikke oversikt eller oversikt eller jeg mangler et ord her, som jeg hadde tenkt å si, men vi kan hoppe over det. Ja, men uansett, det er viktig å teste backupene, så man vet at det funker hvis uhellet skulle være ute. Da. En annen ting som vi også ser er litt mangelfullt, vi slipper jo en del oppdateringer for tiden fra Veeams side, både for å holde oss oppdatert i forhold til sikkerhet, men også ny funksjonalitet. Mye av den nye funksjonaliteten adresserer jo mye av de sikkerhetsproblemene i form av immutability og lignende. Men vi har fortsatt kunder som er på 9.5.4 f.eks. Som gjør at de går glipp av mye av den gode nye funksjonaliteten vår som kan forhindre løsepengevirus. Så Update 11 har jo f.eks. fått en ny patch nå som
tar alle de hotfixene inn i den nye patchen. Så hvis man installerer nå så, og laster ned fra siden vår, så inneholder den alt. En annen ting vi også ser er mangel på, er jo litt av det som har skjedd i forhold til Østre Toten nå. Så kom det jo ut i media at det finnes data på dark web, som kan være personsensitive, at angriperen faktisk har tatt ut noe av dataene. I Veeam så er det jo mulig å kryptere alle backupene sine, enten det er en vanlig backup-jobb eller en backup-copy-jobb. Vi anbefaler jo selvfølgelig å benytte seg av den, så man ikke mister data til ondsinnede parter. Hvordan kan vi beskytte backupen da? Det er også et spørsmål vi får ofte. Og et svar på det er jo at vi kan bruke snapshot i primærlagring. Det er en veldig fin funksjonalitet vi har i Veeam, da vi kan orkestrere snapshotting fra primærlagringen. Vi har en svær liste over supporterte partnere, Dell, HP, Lenovo, IBM. Nesten alle de store SAN-løsningene nå supporterer vi der. Ved å bruke snapshotting så kan man enkelt rulle tilbake til foregående punkt hvis man får et løsepengevirus. Vi har også lansert i versjon 11 Harn Linux Repository, skal jeg snakke litt mer om det etterpå, som er en immutability-løsning. Vi har i versjon 10 lansert Object Lock-funksjonalitet på S3-protokollen. Enten du ønsker å bruke det i Amazon S3, eller du ønsker å bruke det lokalt med en on-premise S3-løsning. Vi har jo hatt i mange år Cloud Repository med Veeam Cloud Connect, og det var vel i versjon 9.0 at vi lanserte Insider Protection her, der hvor kunder kan overføre en kopi til en Service Provider, skru på Insider Protection på Cloud Connect Repository, og sørge for at ikke en angriper kan slette de dataene som havner hos en Service Provider. Så hvis det er mange Service Provider på i dag, så er det absolutt noe du vil se på å skru på for kundene deres. De har allerede reddet én kunde i Norge med Insider Protection. Og en ny ting som Exagrid skal komme inn på er jo dette med retention lock fra Exagrid, som er deres nye immutability funksjon, som Tommy skal forklare litt. Så da Tommy, skal jeg prøve å på teknikken her et lite øyeblikk. Skal bytte deg til presenter der. Bra. Perfekt. Og da har du lyd også. Ja. Det skal jeg se. Så ser ni min. Jag ska ta ner den här. Så. Och sen kör vi slideshow from current slide. Bra. Så tack. Så ser jag gå bättre den här gången. Jag ska stänga igen. Så. För er som tack. För er som inte känner till Exagrid, Tommy Popovic heter jag förresten, jobbar med tekniken här på Exagrid. Funnits här i Norden i vi har funnits här i Norden ungefär 5,5 år nu här och en ganska stor bas installerad med Exagrid, speciellt i Norge där. För er som inte känner till oss, ett amerikanskt bolag som utgår från Marlboro i utanför Boston då. Det jag tänkte presentera är what retention time lock där. Jag tänkte visa en liten demo hur egentligen enkelt det är att återskapa data. Jag kommer emulera en ransomware attack och återskapa data där då. Och det skiljer sig lite grann från det vi kallar immutability det här. Det är inte att förknippa med immutability. Jag ska förklara varför lite grann då. Så Den här funktionen släpptes i september förra året, så den är relativt ny i alla fall. Och ska vi se här, den är relativt ny. Och den går egentligen ut på att när man blir attackerad, att oftast det vi ser, och i de här caserna som Eivind visade i början, det som är gemensamt för dem ransomware-attackerna då gäller backupen är att de gått in och deletat, tagit bort allt backup-data. Så den här tekniken som vi har, det här retention time lock, skyddar både mot deletion och att man krypterar backup-data, vilket egentligen är mindre vanligt att man gör då. För oftast när jag ska kryptera backup-data så är det är lite mer komplicerat än att bara deleta data. Så när vi får en ransomware attack, då har vi satt ett tidslås, vad jag kallar retention time lock.
Och vi låser ner datat allting oberoende av den retention som jag säger. Även med månadsbackupper och årsbackupper så skyddar vi all data med den här funktionen under den tiden det här retention time lock är aktiverat. Det fina med det här då, det funkar väldigt bra med Veeam. Men man behöver det. Det finns ingen integration utan den är påslagen. Man trycker på power-knappen på Exagriden så är den aktiverad redan. Så det är ingen inställning man behöver göra inne i Veeam eller i Exagrid heller för att få det att funka. Och om man har en annan, finns väldigt många kunder som kanske har en annan typ av backup mjukvara i kombination med Veeam. Man kan köra databasbackupper eller man kan ha några speciella fysiska eller backupper på fysiska maskiner där man har en speciell backup-applikation för det då, så funkar det väldigt bra här, till exempel AS400 backupper och så vidare, så funkar det också väldigt bra med den här tekniken. Vi låser ner backupen, vi får den här requesten och därifrån skapar vi ett snapshot som vi kan göra alla restore ifrån. Och det här tar bara några sekunder att återskapa data med några klick. Så, vi ska se här. Här har jag en Exagrid-miljö. Och vi har lagt väldigt mycket tid på att säga att man kommer in på backup-miljö och kan delita data. Det vi har lagt mycket tid utöver det då, det är att skydda själva den fysiska maskinen. För kan man logga in på själva Exagriden och ta bort data så hjälper det ju inte om man kan göra, om man vill skydda, om man kan göra det från backupen. Så det vi har lagt till en vad vi kallar en security checklist. Det här är retention time lock, det är ju påslaget från början. Men vi har begränsat accessen med rotaccessen, eller adminaccessen om man pratar Windows-språk. Vi har vissa roller som har begränsade rättigheter i systemet också. De kan inte ändra policies och de kan till exempel inte delita data. De kan bara skapa resurser inne i Exagriden. Vi har även vad vi kallar en security officer. Den här security officern är en roll eller en fysisk person. Och vill man ändra en policy inne i Exagriden så måste man få ett approval från den här personen. Det här gör att en enstaka individ inte kan ändra policy som kan vara skadliga för systemet och själva backup-miljön då. Och likaså har vi implementerat tvåfaktors autentisering här då. Det kommer som en QR-kod, ni skannar in den där. Och när ni loggar in då så måste man autentisera ytterligare en gång. Så ett ytterligare skalskydd för att skydda den fysiska maskinen och göra det svårare att komma in i den då. Likaså då vi tar bort alla okrypterad kommunikation via HTTP och vi förlitar oss bara på förlitade trusted certificates, om man säger så då, egna certifikat då. För att göra svårare att man kommer in och kan ta över kontrollen av konsolen. Och här till höger har jag vårt retention time lock som jag tidigare sa. Den här är satt till 10 dagar. Den går att ändra till en dag upp till 30 dagar. Det fina med det här då, utöver att det liksom är påslagt och fungerar hela tiden, Det tar väldigt lite plats. Den tar knappt någon plats. Den tar några procent extra kapacitet i veckan. Så det är inte så att vi måste ha massa ledig kapacitet för att ha den här funktionen enabled. Så jag tänkte titta. Så jag har skapat här, för er som inte känner till Exagrid sedan tidigare. Vi har en väldigt unik arkitektur. Vi har ju en scale-out-arkitektur och vi har en integration med Veeam som är väldigt unik ihop med den här arkitekturen. Där vi förlitar oss på Veeam Data Mover. Och jag har skapat här två stycken shares, två targets. Den heter Retention Time Lock Demo Share 1. Och det här är ett target
När jag presenterar upp den här till Veeam så syns det att ser ut som en helt vanlig disk egentligen. Lite blott det, jag ska visa det. Och vi supporterar fyra protokoller. Då är SIPS, NFS och så har vi från en annan tillverkare ett protokoll. Och sen har vi Veeams egna proprietära data mover protokoll då, som vi har integrerat. Och anledningen att vi gör det har bara med prestanda att göra. Det går väldigt fort då och backa och göra det står med ett data move protokoll som vi har integrerat i själva miljön då. Till det här då så har vi en liten Veeam demo miljö här. Jag har nu ska vi se här. Så här, nu ska vi se om jag får upp den där. Så fick jag upp den här då. Här har jag skapat ett antal repositories. Jag har skapat det RTL DemoShare 1. Det här är själva targeten på Exagriden. Och det ser ut som en vanlig disk det här då. Man kan se att den Exagriden med att det här blåa är längst ut till vänster. Då ser man att den inte är en vanlig utan det här är en Exagrid trots allt. Även fast det ser ut som en vanlig disk. Till det här har jag skapat ett backupjobb som heter RTL Demo Backup 1. Och den här, om vi tittar in i det här RTL Demo Backup 1 då. Jag har disablat backupjobben som inte ska gå medan vi demar och det är egentligen enda anledningen så vi slipper sitta och vänta på att de ska ta slut då. Men i den här då, så har jag tre stycken servrar. En applikation SQL och en klient då, som jag backar upp. Och de skriver till det här RTL Demo Share 01 som jag visade innan där då. Och jag låter det här få gå ett tag det här jobbet då. Så jag har ett antal recovery points till de här då. Jag har 104 stycken recovery points. Så går man in i det här då och tittar här så ser jag kommer ha nu ska jag se. Jag har veckobackupper och nu ska vi se, har det kommit gått så länge som veckan? Nej, det har det inte. Jag har satt det här som går en gång i timmen egentligen det här. Då, och det går att snurra helt enkelt. Därav har jag så här många recovery points då. Så, om vi får en ransomware attack. Och det som har hänt i de här casen som, och det vi ser. Och det här, vi har haft ett antal ransomware attacker även här på Exagrid. Och det de gör, de går in här. Kör delete från disk. Time. De tar bort data. Det är snabbaste sättet att så inte kunder kan återskapa sitt produktionsdata. Så det jag gör nu, jag tar bort alla recovery points. Jag tar bort allt backup data i den här demo share i det här backup jobbet. Då ska vi se. Jag kan ta någon minut här. Tänk lite för den börjar. Tack. Där kommer den. Nu börjar den på. Remove backup. Ska vi se. Och ni kommer märka det. Kommer gå fortare att göra restore av backupen än faktiskt delita backupen som jag kommer visa. Ska vi se. Är det lite vondt att se Tommy slette Veeam data, Gisle? Det är alltid lite vondt. Nu tog jag bort allt Veeam data här då. Det är RTL demo backup 01 är borta. Jag ska bara göra en scan här så ser ni att det verkligen är borta. Den går ganska fort. Ni kommer se här att allt data, den kommer inte hitta någon repository. Den kommer inte hitta någonting. Den hittar själva repositoriet men ni kommer se att den hittar inte själva datat som ligger i själva repositoriet. I och med att jag har tagit bort det då. Så. Och gå tillbaka här. Ni kommer se att det här RTL backup 01 jobbet fortfarande är borta. Så vi har råkat ut för en ransomware attack. De har delitat datat. Allt data är borta. Vad jag gör då? Gå till Exagriden här.
Ska jag se. Och jag gör vad jag gör då. Jag kör suspend all shares. Vi tar grejen offline då för att säkerställa, för att skydda resten av backupen. Så jag trycker suspend. Sen går jag in till det här sharet då. Nu var det klart. Jag går in till det här sharet jag hade förut. RTL demo share, och ni kan se den är suspended. Då kan jag gå in här, köra point in time recover. Så jag kan gå till vilken tidpunkt som helst inuti den här 10 dagars perioden som är satt som default då. Här då, och återskapa allt data. Så om ni tittar här på state upp till suspended längst till höger. Normalt brukar det ta kanske ett par sekunder. Så om ni trycker recover candidate. Transitioning. Point recovered. Nu har jag alltså återskapat allt data som är deletat med några knapptryckningar egentligen. Vad jag gör nu då. Jag går tillbaka till Veeam miljön här då. Och det enda jag egentligen behöver göra. Jag behöver göra en scan av det här. Och läsa in det. I och med att det var läst så måste jag läsa tillbaka datat här som är presenterat upp då. Den hittar repositoriet. Så, den hittar ett okrypterat repository. Och klart. Nu har jag alltså återskapat allt. Så går jag in här. Så har jag den här RTL-demo-backupen med alla 104 recovery points där. Så att så enkelt är det att göra en restore från en recovery point. Så det här är egentligen, jag brukar säga, det här är en backup av backupen. Så det här skyddar egentligen inte bara om ransomware. Det kan... Det skyddar även mot om ni accidental eller delete, som ni går in i Veeam och behöver ta bort någonting av någon anledning. Det hände faktiskt en kund i Norge för ett par tre veckor sedan. Hade gått in och skulle rensa ut lite. Rensa kompåten, rensa lite för mycket. Drog igång det här, kunde återskapa och få tillbaka data. Så det är också en ytterligare säkerhet för att man gör misstag när man administrerar Veeam-miljön eller någon annan backup-miljö för den delen också. Normalt sett kunder som köper den, de har kanske lite längre retention där då. För ni som inte känner till Exagrid då, det är ju en, ja, vi har ju en arkitektur som är rätt unik, men vi lagrar även data i det duplicerat format. Så normalt är kunder som köper de här lösningarna har lite längre retention då. Kanske 3 månader och uppåt då. Till den här, det är ingen extra kostnad, den ingår i själva produkten här då, så att när man köper en extra grej så finns den är påslagen då ni drar igång den här då. Och så ni ser liksom, när ni har gjort det, ni kan göra med instant recovery, läsa tillbaka data och så vidare, filer och objekt och så vidare direkt härifrån. När man har gjort det här så tar man bara grejerna online igen då, här då, för att fortsätta backupen då. Så det är det som är våra retention time lock här. Så att med det så tänkte jag lämna över till Gisle igen. Ska vi se hur vi gör där. Så är det frågor så här så kan vi ta det i chatten på slutet runt det här då. Om det är någonting ni funderar över. Skriv en fråga, har det till Tommy. Så har ju han möjlighet att visa och förklara dypare på allt sammen. Ja, vi kan gå igenom det. Så nu vi pratar, det finns väldigt mycket runt Exagrid där som vi kan gå igenom. Är ni intresserade av att veta mer om Exagrid och vi kan hjälpa er så tar vi gärna en separat session där vi kan gå igenom om det är någonting ni undrar över lite mer i detalj då. Absolut. Så. Ja, vi kan ta det på slutten, Tommy, om det dyker upp. Ja, absolut, absolut. Så, fick du tillbaka din... Det gjorde jag. Du ser väl nog på skärmen ändå. Bra. Då mutar mig själv igen. Bra, tack. Så,
Veldig bra demo av Tommy på Timelock. Veldig fin funksjonalitet for å komme opp igjen hvis man skulle bli utsatt for løsepengevirus. Eller så som den use casen du nevnte, Tommy, med at man er uheldig og trykker slett på noe man ikke skulle trykke slett på. Det ser vi også skjer. Så hvordan kan vi unngå å gjeninnføre smitte hvis vi har fått smitte i infrastrukturen? Har vi noe verktøy i Veeam for å løse det problemet? Jo, det har vi i Veeam. Vi har en integrasjon med antivirusløsninger. Både ESIT, Windows Defender og Symantec er direkte integrert, mens det går an å bruke alle type andre løsninger fra, som har en command line interface hvor vi kan programmere mot det. Og hva er vi kaller dette her? Det er Secure Restore. Og måten det fungerer på, det er at vi kan selektere et punkt vi ønsker å skanne med antivirus før vi restaurer. Det mounter vi på en mount server. Der gjør vi den skanningen av antiviruset, sjekker om vi finner noe i filen, og da får vi noen valg. Vi kan fortsette hvis alt er fint og grønt og ikke noe feil i antiviruset, med antivirusløsningen. Så kan vi restaure VM-en, eller vi kan skru av nettverkskortet til VM-en og velge å fortsette å restore den hvis man for eksempel ønsker å gjøre noe forensics på de maskinene og finne ut hvorfor de er infisert og hvordan det kom seg inn på den. Eller du kan avbryte og slutte med restoringene. Så det er jo en veldig fin innbygget funksjonalitet vi har i Veeam med Secure Restore, og noe folk burde se mer på integrasjonen med, da. Så man vet at man ikke er kompromittert på de backup-filmene man ønsker å restore. En annen ting mange lurer på er dette, kan vi stole på backupene våre? Kan vi være 100% sikre på at disse fungerer? Og for å være det, så må man gjøre testing og verifisering for å få den gode nattsøvnen. I Veeam så har vi hatt Share Backup i mange, mange år. Og Share Backup er jo vår løsning for å teste og verifisere backupen. Så Share Backup er rett og slett at vi lager en lab på kundens miljø, der vi booter opp VM-ene. Og de får da startet disse eget isolerte miljø, og vi kan verifisere at de 100% kommer opp igjen. Og dette gjør vi ved at vi bruker Heartbeat på VM-en. Vi bruker ping, og vi bruker et app-script mot de spesifikke applikasjonene. Default har vi innebygget en 10-12 applikasjoner, man kan bare huke på en checkbox. Men ønsker man å teste andre applikasjoner, så er det veldig enkelt å modifisere de skriptene, så man kan få testet akkurat det man vil. Du kan også la dette kjøre hvis du vil for eksempel ha et test- og demomiljø til patching, oppgradering eller lignende, da. Så dette er jo en viktig ting vi har prøvd å snakke om i mange år i forhold til security, at data labs er viktig å sette opp for kundene og begynne å bruke, da. Xtreme er jo et perfekt backup target å hente ut data fra, ettersom det gir oss raske restore-muligheter. En annen ting som har gått litt under radaren, som mange også har begynt å tenke på, hvordan kan man søke etter smitte i eldre backuper? Hvis noen har vært inne i infrastrukturen i lang tid, hvordan kan man vite at de kommer, ikke har sittet der og kryptert i og lagt løsepengevirus i lang, lang tid tilbake? Det vi kan gjøre er at vi kan teste eldre generasjoner av backup, og det kan vi gjøre gjennom den nye Data Integration API som vi har lansert i versjon 10. Hva det er at du kan hente ut data fra backup-løsningen gjennom API som vi tilbyr nå i Backup Application, nå også direkte på VBR i versjon 11, der man kan gjøre dataklassifisering og gjøre analyse på dataene sine. Og da kan man for eksempel skanne etter malware eller proaktivt prøve å forhindre trussel, da, på de. Eller hvis dere har kunder som ønsker å drive med data mining eller klassifisering av data, så kan man også begynne å bruke backup data til dette. Ja. Yes. Da tenkte jeg skulle snakke litt om vår løsning på immutability som vi lanserte i versjon 11, som er Harden Linux Repository. Ta noen slides på det først.
For det vi har lansert her er muligheten til å bruke en vanlig Linux-server. Vanlig x86 Linux-server, der man kan installere opp den som et hardened Linux repository. Da vi i Veeam tilbyr ikke en virtual appliance, så man må gjøre hardeningen på den serveren selv. Men det vi kan gjøre nå i versjon 11 er at vi har installert en persistent data memory service på den Linux-serveren når man setter den opp, som gjør at den kan kjøre som en underprivilegert bruker og bruke immutability-flagget i Linux med disse kommandoene her. Inne i GUI, etter man har gjort hardningen, når man legger til serveren, så legger man til den som en single use credentials. Dette passordet lager ikke vi i Veeam-løsningen, vi bruker det en gang for å sette opp connection til den Linux-serveren, og etter det så haker vi det i løsningen lenger. Som gjør at hvis du skulle, noen skulle få tilgang og begynne å angripe Veeam, så kan du ikke komme inn på Linux-serveren gjennom Veeam-serveren. En annen ting vi har lagt på er dette med å kunne gjøre backupen immutable. Da får man opp en liten checkbox her nede, som gjør at man kan sette det antall man selv vil da, på Linux-serveren. Vi anbefaler å kjøre den Linux-serveren fysisk, rett og slett, for da får man mindre angrepsflater. Da man kan disable alt, egentlig alt fra ILOM, IDRAC, you name it. Og SSH kan man også disable. Vi trenger ikke noe av dette for å kjøre backupene eller restore. Men det kan jo bli vanskelig å drifte den serveren hvis man ikke har noe av det enablet. Da. Yes. Så det gjør jo at vi kan få mye immutability-funksjonalitet nå i Veeam. Vi kan kjøre Harn Linux repository lokalt. Man kan også kjøre Exagrid lokalt med timelock-funksjonaliteten. Du kan kjøre Capacitair med S3-protokollen som object storage for immutability, men også Cloud Connect med Insider Protection. Og det nye Archive-teoriet kan man også bruke. Da. Tenkte jeg å gå inn her for å vise dere litt grann kjapt hvordan dette ser ut. Her har jeg et slikt repository. Det er et vanlig Linux repository, der man kan legge det til med det single use credentials som jeg nevnte i stad. Og her kan man sette opp immutability i det antallet man selv ønsker. Da. Så kan sette 30 dager for eksempel, som Tommy nevnte. Anbefaler ikke å sette mindre enn 14 dager, rett og slett litt på grunn av hvis løsepenger eller angripere sitter og venter litt i infrastrukturen, da, så har man mer retention på punkter å gå tilbake på. Du kan også bruke XFS med denne løsningen her for å få litt mer plassbesparelse da, på disk. Du kan bruke dette her i et scale-up back repository hvis du vil, og samle der og ekspandere det på den måten, litt sånn som Exagrid også gjør. Men hvis du blander inn et repository som ikke er immutable og et som er immutable, så har du ikke kontroll over hva som blir immutable eller ikke. Hvis du prøver å slette en sånn backup som ligger på det repository det som jeg har lagt til her, og trykker delete from disk, så får du opp en fancy melding om det tar litt tid. Har vi fått noen spørsmål i mellomtiden? Det har vi. Er det mulig å koble til NAS på Linux og bruke det som repository? Nei, det blir ikke det samme, for vi bruker Linux-filsystemet. Okay. Se, andre der fikk jeg meldingen at, og da står det her unable to delete backupen, back to delete warning, unable to delete totally immutable object backup files, så jeg fikk ikke lov til å slette dette her da, rett og slett får det opp en warning med en gang da. Yes, så det gjør jo at man igjen kan være sikker på at man ikke nødvendigvis mister dataen sin. Ulempen med dette her i forhold til Exagrid løsning er jo at er du en administrator og du har root-tilgang på den Linux-serveren, selv om vi anbefaler en god hardening guide på det, så kan du jo teorien slette dataene, mens Exagrid har jo den security officer-funksjonaliteten der man må være to. Da.
Så dette beskytter jo ikke mot innsidetrusler i samme grad som for eksempel Amazon S3 eller Exagrid sin løsning da. Så det var egentlig det. Spørsmål kan vi jo dra opp det her nå. Skal vi se om jeg får til det. Vi har noen spørsmål i dag. Noen andre spørsmål, så nå tidspunktet å spørre. Alternativt så kan du også ta kontakt med oss i etterkant. For å, om det ting dere lurer på. Jeg vil bare si en liten ting om Exagrid-biten også. Det jo at det test-devices som mulig å låne. Og Exagrid veldig hands-on samme partner mot kunder. Hvis det kunder, så kjører Exagrid gjerne hooker, for eksempel, sammen med dere ut mot kunde. For å se om det en løsning som god. Noen spørsmål til Gisle eller Tommy? Litt sånn påske etter påskedønninger, tror jeg. Men det har vært en spennende sesjon. Jo, kom et spørsmål her, ja. Vi ser et litt øyeblikk. Ja, hvordan var det med Linux-versjon? Kan det være en hvilken som helst distribusjon av Linux? Stort sett, ja. Så lenge det støtter den funksjonaliteten i Linux-kernelen, så kan det det, ja. Ja. Men ellers kan dere også alltid dobbeltsjekke på Veeam sine sider. Så det på Helpcenter-siden så står det en liste over godkjente OS for disse tingene. Ja, så får vi et spørsmål på prisnivå på Exagrid. Har dere, Thomas, har du lyst til å ta den? Ja, det är prisnivå, det är svårt att säga om vi inte vet. Vi behöver ju veta hur stor full backupen är och hur lång retention man har. Då tar det ju 2 minuter att ta fram ett pris då. Mm. Så den informationen, det klassiska i Veeam, alltså hur stor long retention och sen så hur stor är en full backup. Då har ja. kan vi sizea en lösning som vi kan stå för också. Ja, jag kan se si från mitt ståsted att det är ett OK prisnivå på Exagrid. Om man ser på konkurrenter bland annat så kommer Exagrid ofta gott ut av det. Men det du nämnde där med testenheter, vi har ju flera enheter som snurrar runt i Norge, så är det någon partner på som är med här och vill låna en under en längre tid för att verkligen utvärdera, så är det bara att säga till, för att vi ser gärna att de där enheterna används så mycket som möjligt. Enig, och alla får ju kontaktinfo på dere i etterkant, och det är möjlighet att sända spørsmål direkt eller ta det via oss hvis man syns det är hvis man ønsker det. Mange spennende prosjekter rundt dette om dagen, uansett løsning man måtte ha, så er det diskusjonen man har nødt til å ha med kunden sin akkurat nå. Mm. Skal vi da si at, eller kalle et langt møte kort, og så få et kvarter i Winback? Og så takker de som takker Gisle og Tommy og Thomas for å stille opp, og takker de som har deltatt. Alle får prestasjonen, og alle får tilgang på opptaket i etterkant. Så og ta kontakt med oss, så skal vi hjelpe dere. Vi tar gjerne diskusjonen sammen med dere ut mot kundene. Bra. Ja, så sier vi takk for oss. Fortsätt eller bra, tack så mycket. Hej då. Ja, ha det fint. Ha det. Ha det.